Ja, Vegard Kongsro, da var du også klar for Bodø-Glimt. Endelig 4-årskontrakt signert i dag etter å ha sittet noen dager på et hotellrom her i Spania. Ja, hva tenker du om å være klar for Glimt? Nei, det er selvfølgelig veldig moro. Ta steget opp fra Obos-ligaen opp i Eliteserien. Det er jo et steg i riktig retning for meg, og selvfølgelig veldig moro å signere for en klubb som Bodø-Glimt, som har hatt så bra resultater og gjort det så bra de siste årene. Hvordan vil du beskrive deg selv som spillertype? En spiller som har bra løpskraft og bra duellspiller, både offensivt og defensivt. Du har, som jeg sa, stort sett bare satt inne på et hotellrom til nå under oppholdet ditt her, men du har kanskje rukket å få et lite inntrykk av dine nylige kamerater. Hva tenker du om de? Nei, det inntrykket jeg har fått er veldig bra egentlig. En veldig treningsvillig gjeng, og tatt både meg og Sigurd imot med åpne armer, så ja, veldig godt inntrykk. I likhet med Sigurd så blir du også kastet rett inn i internkamp første dagen på jobb. Hvordan opplevdes det? Nei, det var moro å kjenne litt på nivået. Det er jo høyere intensitet, høyere tempo, så bare komme seg inn i den rytmen og ja, synes egentlig bare det var positivt og moro å kjenne på det. Velkommen til Bodø Glimt, Vegard. Takk for det.